Det er veldig mange av dere som sier at nei, det var ikke en elg du så, for de er mye større og sånn. Og, ok? Ser de her liten ut? Nei. Nei, jeg synes de ser ganske store ut. Ok? Så, ja. Nå håper jeg at dere har blitt litt flau, og så håper jeg at vi kan legge det her bak oss, for nå begynner jeg å bli ganske lei av det her bullshitet som dere driver og skriver, og liksom skal kvarulere og diskutere med meg. Og jeg har bare en liten ting å si til slutt. Self-burn!